Er du interessert i religion og samfunn? Hvis du er det, så bør du studere her jeg står nå, nemlig på MF. For midt i Norges største by kommer du nære både andre studenter, men også forelesere. Det er et veldig godt sosialt miljø og et godt læringsmiljø. Vi er blant de mest fornøyde studentene i Norge.